29 millioner kroner kan man vinne i Stavanger. Vi skal se på favorittene til Lukas V75. Kai, du spiller jo ikke. Du kjører løp, men hva hadde du brukt penger på? Nei, jeg hadde vel kjøpt meg en bil og betalt noe gjeld, og smågutta skulle få litt også, så jeg hadde vel hatt penger i overflod da en stund, så jeg skulle ha spart litt også jeg når jeg ble gammel. Blitt en lang reise i sola, et halvt år, eller? Nei, ikke et halvt år. Da hadde jeg lengtet tilbake og kjørt travløp, så det hadde jeg nok ikke gjort. Gutter, omgangen, hvordan ser den ut? Jeg synes den er spennende. Det blir noen store favoritter innledningsvis. Jeg stoler ikke på alle sammen. Og det har jo gått millionpotter denne runden på Forus før, og det kan skje igjen. Og hadde jeg vinnet 29 millioner, så hadde jeg kjøpt masse fine hester. Espen? Ja, nei, jeg synes at omgangen synes jeg begynner litt enkelt, og så synes jeg det er vanskeligere etter hvert. Hva jeg skal bytte penger på, det Det hadde i hvert fall blitt mye moro. Vi starter med favoritten i den første avdelingen. Blir nok omgangens største, for Yantai Aramani var helt overliggende på samme arena sist. Ja, jeg trykker grønt på Tai Armani. Hesten kommer til å pause ned sitt, var ikke som best av å være skjev på svingen og fungerte ikke. Seks dager etterpå så går den ut på Forus og fungerer helt maksimalt i trav og bare klinker på Alfatron og vinner med mange, mange meter. Her er det et litt blandet drops i feltet. Jeg tror åpningen kommer til slutt uansett hvis Tai Armani skulle bli overflytt, noe jeg fort tror den kan bli. Nummer 2 Speedmeister er rask ut, men kommer seg ut her, og da skal de andre få slite og vinne med cirka 10, tenker jeg. Meter. Holder det. Ja. Jeg synes han blir for stor favoritt. Tai Armani helt enig med Espen at han var meget bra på Forus sist, men her tror jeg han blir overflytt. Speedmeister tror jeg henter en lengde på han, og da blir det litt sjanseartet. Jackhammer kommer til å være førstemann frem, og sånn som den så ut sist på en 2-5 på Forus med masse krefter igjen. Det var imponerende. Jeg synes han også gjorde på Jasper, der fulgte hesten litt nøye tredje sist. Han varmet kanonfint, galoppert fra start og satt fast med mye krefter igjen. Ta fram klokka og se hvor fort han gikk de siste 2000 meter da. Det var imponerende for den tet. Så kan det fort være en liten overraskelse. Vi ser at han har 14% av spillet på seg, men jeg synes det er spennende. Han får grønt av meg. Jeg synes han gikk veldig fint sist. Det er klart han kan bli overflytt fra start, men jeg tror Frode kommer seg ut, og han overbeviste meg sist. Jeg tror en Tai Armani vinner. Ok, Tormod går imot, men det blir grønt tross alt for Tai Armani i den første avdelingen. Andre avdeling, Gry Vigdis Bachmann har et veldig godt tak på 6 Gunda og er ganske klar favoritt i hoppeløpet her. Det er rødt, det er hoppeløp. Gunda er veldig bra. Hun var helt enorm sist løpet sitt, synes jeg, men hun kan jo feile også, men kusken har tak på henne, men jeg ville ha hatt med meg 2-7-1 i det løpet. Jeg trykker grønt på Gunda og Gry Vigdis Bachmann. Det er litt sånn. Altså, egentlig så skjønner jeg ikke hvordan hesten skal få tapt det løpet, for den har vært utrolig god. Og så er det litt sånn magefølelse for kusken, men hun har på en måte kjørt bra også, har vunnet de to siste løpet. Rolig og fin, og satt fart på riktig tidspunkt, og bare blåst feltet, og det tror jeg skjer igjen. Jeg skjønner ikke hvem som skal klare å slå nummer 6 Gunda, det blir en soleklar banke for meg. Og i tillegg, Gry Vigdis Bachmann hadde bursdag i går, og en litt forsinket bursdagspresang på lørdag. Espen kan statistikken, det er ingen tvil om, og her er jeg helt enig med deg. Dette er omgangens sikreste vinner. Her handler det bare om å ikke gjøre feil for Gry Vigdis Bachmann, og det har hun ikke gjort de siste gangene. Kanonform. Hun står litt tøffere inne vis-à-vis noen konkurrenter, men det er ingen av de som har all verdens form. Og det er et lite felt, og distansen den er lang, det tror jeg bare er en fordel, og hun har stabilisert seg på slutten. Jeg tror hun, som Espen sier, bare blåser denne gjengen. Det store verden har to grønne etter to avdelinger. Det er uvanlig kost. Tredje avdeling. Dette er mer jamspilt. Her kan det snu også etter at programmet er spilt inn. 11 Mr. Viento vant lett sist, er favoritt. Her kommer vi til å snu. Favoritten i løpet, det blir nummer 5 Independent 2. Det kan ikke skjønne annet, for den har vært veldig god tredje sist. Galopperte og ble hindret og gikk veldig fort til slutt. Sist gang galopperte hesten fra start, går underkant 13 siste 900 meter, og dette kan faktisk være den tredje bankeren på rad. Jeg har veldig tro på den, men nummer 4 Jacuzzi, jo, den var bra etter pause sist. Nummer 7 It's All in the Game er en god hest og gått fine løp hele tiden. Nummer 9 Stand Up and Fight også er i form, så jeg synes favoritten per nå er fortsatt, men jeg tror ikke den blir favoritt når løpet starter.
Nei, det tror ikke jeg heller fra bakspor, og jeg tror heller ikke distansen er noe fordel for Mr. Viento. Independent av oss, synevalg i Trav og Galoppnytt, min favoritt i løpet. Han holder superform, han er ganske bra fra start også, endelig så møter noen hester som han har sjanse til å slå. Han har vært ut mot Past the Gate-løpet, der han galopperte tredje sist på en 3000 meter, gikk et svett løp etterpå, så var han ut mot Rutt Restrøp. Han har vært ute mot gode hester. Jeg tror kanskje hesten kan være tidlig på offensiven og faktisk få ta over tet, og da tror jeg løpet kan være kjørt. Hester som er mye spilt, Stand Up and Fight, Mr. Viento, har jeg ikke sånn feeling for. Det er Jacuzzi O, som Espen nevner, som i bunn og grunn er en veldig bra hest, og Rune Vik sier jo at han skal kjøre offensivt her. Han er jo lite spilt. 4-5 kan være et tøft lås. Mr. Viento får rødt av meg, og det er en bra hest, men han må gå bakfra nå og må ut i sporet og litt sånn siste runden der, og jeg tror det kan, det tror jeg ikke er en fordel for han. Sist jeg sånn gikk i Drammen, han gikk et fint løp, men klenger litt på svinga og er ikke helt 100 på svinga, men selvfølgelig, han er bra, men jeg vil ha med 5 Independence O som er billigere ute nå, og kanskje tatt med 3, 4, 7 og 9 i samme løpet, gardere litt i det løpet. Ok, vi går til den fjerde avdelingen. Her er det et hjemmehåp i hovedrollen på forhånd. Vi snakker om Ohirvon. Hirvon får rødt av meg. Ja. Jeg har en annen banker i løpet her. Det er 8 Ulland banker. Han kommer ut i høytomt regi første gang ut. Gode rapporter. Jeg tror han vinner direkte. Ja, jeg skal se Ulandato før han vinner, men det er jo sterke rapporter på hesten, og vi vet jo at denne hesten er veldig bra på sitt beste. Men han står i bakspor på en sprint, og vi har gått tynt i de tre første. Jeg skal bruke litt kryss her. Jeg tror det er strekhestene som gjør opp. Rai har et fint løp. Heisholt kommer til å satse offensivt. Han er bra på voltestart, både kusk og hest, og skulle Rai komme foran, så kan det gå. En treåring som er i utvikling, det er Høvanprinsen, som har vært nede på bra tider over full distanse tidligere. Jeg tror hesten kan løse ganske bra fra start. Jeg føler han er for lite spilt. Hirvonen, det er jo ingen banker fra spor 2. Han er for usikker til det. Rødt også på nummer 2, Hirvonen, som har vært veldig god i to siste løpet. Det er spor 2, det er volte, det er sprint. Det må garderes her. Nummer 6, Rai, rask ut og får sannsynligvis teten. Og så er det nummer 8, Uland Bator, da, som Kai nevner, som er veldig spennende i ny regi. Erik Høytom, vi har sett hva han gjør med disse kalbosestene før, men det er flere interessante. Det er nummer 1, Hervannprinsen, som er en treåring i utvikling. Han har kanskje stått litt på stedet vil. Jeg trodde at den skulle vært enda bedre litt tidligere i år, men kan tatt noen steg nå. Du har nummer 10, Vikar, også med Svein og Vassberg, som er, står helt perfekt inne grunnlagsmessig, og må med nummer 5, Espesedode, har også vist form, og her må vi gardere. Høytomt til Stavanger da, første gang ut i hans regime Ulan Bator i V75. Kommer den til å bare spinne opp som favoritt? Den kommer til å bli mer spilt enn den er nå, tror jeg. Men det er jo... Det er en hest ingen tør å la være å ta med. Nei, så han kommer til å få mye spill på seg frem mot lørdag. Vi lar ranken styre seg selv og spekulerer ikke for mye i det. Vi går til den femte avdelingen av Scarlett CD. Nummer 9 Scarlett CD er tøff dame. Måtte gitt tapp for Tai Chai og sist, men gjorde ikke noe dårlig løp likevel. Den får grønt av meg. Den har vært radet opp og vært kanongod i løpet har gått. Hun tappte for Tai Chai sist, men jeg tror hun vinner det løpet her. Ja, det tror jeg også. Vi så Tai Chai på lørdag. Ingen skam å tape for den. Jeg tror det blir tempo på dette løpet. Litt spent på hva Kai kommer til å gjøre med Vijaya og rapportene på den. Defi Butterfly kommer til å kjøre offensivt. Det samme kommer Solberg til å gjøre med P.P.'s Perfect, den andre hesten til Malmin. Men blir det en 12-13 åpning her første fem, så sitter Malmin på leken. Han kan avgjøre om han vil sende frem tidlig, eller om han kommer til slutt. Hun har styrken som sitt våpen, og hun har fine forutsetninger. Jeg trykker rødt, jeg er på nummer 9 Scarlett CD, selv om jeg synes hesten har fine forutsetninger, og helt klart er en riktig favoritt, det er ingen som helst tvil om, men kan galoppere og røre litt, selv om den har vært litt mer stabil nå i det siste. Få se da hvordan det fungerer nå. Jeg synes det er en kjempe underspurt hest i feltet, nummer 11 Hot Babe, som har vært meget god, står hardt inn i grunnlaget, men den er bedre enn grunnlaget, og gikk bra fra dødens sist etter en 12,5 første 5, 14,5 første 1000 åpning. Og du har jo en i feltet som er helt riktig til Luokai, men Viaja, den har pause, vi møter helt riktig motstand. Her kan du vinne, nummer 5, Pippi's Perfect, andre hesten til Malmin, også rask ut. Mini Madness, også en del spilt, litt mindre feeling for den egentlig, men nummer 11, Hot Babe, den er underspilt. Må følge opp da, 3 Viaja, lite spilt, hva kan du fortelle oss?
Hun har gått fint i jobba, særlig siste jobbet sitt på Biri, det blåste som bare det, og gikk 1-21-2-1 der, og gikk vel ganske bra, men hun må sitte på rygger. Det er ikke så mange som slår henne på en kortspid, for hun spider langt under 10 på en kortspid, så får vi det riktige løpet, men vi må kjøre litt på sjans med henne. Du har bra hest i sjette avdeling i Ulstrø Ulf, men møter mange gode. En dag er favoritten i øyeblikket. Lynras skal ikke langt unna vinne i V75 sist han var i Stavanger. Dag for rødt av meg. Jeg hadde aldri spilt en bong uten Ulstrø Ulf, for han har gått de to siste løpene sine. Han aldri kjent seg så fin ut. Han møter bedre hester nå, 1600 meter. Tror ikke er noe minus, men jeg ville ha hatt med meg selvfølgelig nummer en dag. Min egen Ulstrø Ulf, 5, 7 og 10. Må med på det, men Dag er ingen favoritt. Hva er taktikken med hesten din? Det er mange startraske her. Jeg klarer ikke å være med de fra start. Han er god fra start min også, men jeg står i perfekt spor 2. Og det hadde vært gull for meg om han hadde kjørt som gale der foran, og jeg sitter bak der. Og det kommer de til å gjøre også. For nummer 3 AGG, den er lynhurtig ut. Og med en Dag Østre opp der, han må jo prøve å forsvare sporet. Her kan det bli veldig tempo fra start, noe som fordel Ulstrø Ulf, selv om den har 140.000 kroner i rad nå. Da. Nummer 7, Dag Odinsson, er en veldig god hest som har trøblet fælt, men den er god nok til å vinne. Da er nummer 9, Vertigo Bjørn, Håkon B. Steine, det er vanskelig for Sveiveien det, men han står i hvert fall utrolig fint til. Fin spor, kan kjøre rett frem. Nummer 10, Røster, er også en hest som må med, så her må vi også ha på noen hester. Første spor på Forus er vel ikke akkurat det beste å kjøre fra start? Det er ikke, men han må kjøre. Han må kjøre. Ja. Jeg har hørt Paul Buer skal kjøre med Engstøver. Han hadde vedda litt på at han skulle ta teten uansett. Ja, den får nok fort tett, den er lynrask. Nå skal det også sies da at første spor på Forus, det er ikke så dårlig som det har vært. Det påpeker jo kuskene nesten hver gang vi konfronterer med det, at det er mye bedre enn det var før. Og for kaldblodser så er det vel ikke så mye å si som en varblods? Nei, kanskje ikke. Men jeg tror uansett Dag får teten, men det er ingen banker. Dette løpet synes jeg er veldig åpent, Ulstrø Ulf. Kanonform Kai, la de andre kjøre du, og sitt andre tre utvendig, så kan det bli dønn riktig. Engstøveren RGG på utsida, så her kommer det til å bli tempo på løpet. Det kan gjøre sitt til at hester som Vertigo Bjørn og Ti Røster, som er lite spilt, kommer fint inn i matchen. Garderingsløp, bruk en 6-7 hester her. Morsomt løp med mye bra hester mot. Ja, veldig fint løp der flere av disse kommer til å snuse på eliten etter hvert. Samme gjelder finalen, gode hester der også. Vi hamrer i hovedrollen med par hester. Favoritten er nummer 9, Lyson Lysoff. 10 seire for den 11. Det kan jo bli riktig fra spor 9, for den står jo rygg på underpet Hanover nå. Nummer 2, Kalaba Toma, er strøket. Her blir det jo kjøring fra start her også. Nummer 6, Saran, den er lynhurtig ut. Det er også nummer 4, Shining Lantern. Den er også lynhurtig ut, og det går noen pangløp av og til. Så det kommer til å bli kjøring fra start her. Noe som kan gynne nummer 9, Lights On, Lights Off, og det kan være en vinner. Men nummer 1, Cantab Harmony, så er også interessant til. Da, og 3 underpet Hanover vant løpet sist. Første valget mitt er nummer 9, Lights On, Lights Off, men pass opp for nummer 1, Cantab Harmony. Nummer 9 for rødt av meg, han møter vel flere bra hester og står litt sjansartet til der, men det er klart det er to strykninger der, og det kan bli litt enklere. Taran går vel, får vel tet, og han gikk jo bra sist og feilet vel bort seieren sist, under Pedanover må med, og 11 Orion Hindu kan være en skrell. Jeg tror det holder med de tre mest spilte i løpet. En Cantab Harmony, 3 underpaid handover og 9 lights on og lights off. Pluss Taran, som har for lite spill på seg. Han hoppet bort en seier mot Hitchcock, Priority Photo og gjengen sist. Nå er det sølvdivisjonen igjen. Får den tet, når jeg tror han kan gjøre, så tror jeg han blir vond å slå på en sprint på hjemmebane. Rune Vik kan være nøkkelkusken i runden med både Taran og Jacuzzi O. 3 pluss 1 blir 4 da. Jeg sa det, disse 3 pluss 1. Var jo kongen det da, Espen i Stavanger i mange år, Rune Vik? Ja, han var det, og han, vi får se, han kjører jo, har hatt litt trøbbel med hestene sine, men har en del gode hester, og får en form på dem, så er de gode nok til å vinne, så det blir spennende. Vi får kalle det lights off på favoritten i siste, i og med at det er rødt lys. Vi går på fasiten for de 7 avdelingene. Det ble en del like trekk hos ekspertene her. En Tai Armani. Ok, Tormod er litt ulen der, men det blir grønt for Tai Armani og 6 Gunda. I den andre avdelingen er ikke Kai helt med på laget. Hoppeløp får ta skylda for det. Og så er det Espen som er uenig i den 5. avdelingen med 9 størrelse. Det blir grønn. Da har vi 3 grønne. Betyr det, Espen, at det er en relativt enkel omgang? Jeg mener at det er enkelt i de 3 første. Jeg tror jeg har 3 vinner i de 3 første avdelingene. Og så er det bare å gardere utover og så håpe at det smeller der. Din beste sjans, Kai? Ulstrø Ulf, ja. Helt klart. Så begynner den hoppanalysen til Kai å bli litt tynn og få skaller seg i det. Det er hoppeløp, det er ok. Ja, men jeg har tatt grønt noen ganger der også. Så får vi jobbe på bra bane og gode arbeidsforhold, Tormod. Du skal ut og jobbe for Max.
Det skal vi. 17.30 så har vi alle løpet. En spennende reportasje på gang også. Siste runde av C-konkurransen der du kan vinne tur til Prix d'Amérique, så det gjelder å følge med. Baneforholdet blir jo perfekt, sier rapporten. Det er varmegrader og fint vær. Vi gleder oss. La julehandelen legge. Spill V75 og kos deg med Trav. Det er virkelig fortjent. Lykke til.